for noe da? Vi risker jo å komme med i Grand Prix, skal det låte sånn. En gang til. Nei, jeg har ikke tid. Jeg skal treffe gutta. Og hen har du tenkt deg da? Nei, jeg skal bare ned på helsestudio og pumpe litt jern. Jeg skal på stupekurs. Sitt ned. Og en ting er sikkert. En kommer ikke noen vei hvis den ikke øver. Og konsentrere seg om det en skal konsentrere seg om. Og så tek vi det en gang til fra begynnelsen. En, to. En, to, tre, fire. Ikke jeg sybussen. Hei. Ha det. Ha det. Ja, her ble det tant. Ja, det ble det. Det er vel like greit, det. Det er det nok. Jeg tenkte, når vi allikevel er igjen, bare vi to, og de andre jo har forsvunnet, om kanskje, naturligvis, hvis du skulle samme vei da, at så er du hjertelig velkommen, mener jeg, til å være med en tur opp om i min leilighet og ta et glass saft. Jeg har en meget ærbar samling med biller og larver hjemme som er meget... Ja, de er ikke levende, naturligvis, de er på sprit, så vi... Rekkefølgen er korrekt. Livets gang med fire ord, hentet fra min video. Skyv inn, spytt ut. Ingen stikker inn noe mer. Video er alt jeg ser. Siste avdrag er betalt. Skjermen stråler blått og kaldt. Skyv inn og spytt ut. Tro på video, video. Tro på video, video. Video, video, video. Crime and action på kassett. Folk har fått ny innlingsrett. Sakte fly, repeat, repeat. Hvordan er vi kommet hit? Skit.